Hei, gutter! Hva skjer da? Toppskårer! Det som skjer! Prøv å slå stave, kanskje? Dere å slå litt på pøkken. Drøyt, ass, coach. Vær litt frekke og freidige. Målet det, trener, eller hva, gutter? Eller hva, gutter? Nei, men hold i kjeften på deg. I hvert fall må vi vel være litt frem på. Eller hva? Ja. Eller hva? Ja, fint! Stabøk. Ding! 2-0 til Stabøk. Ding, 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 ding. Og resultatet ble 10-0 til Stabøk. Altså, for helvete, grabbar. Vi forlorade jo igjen. Hur är det möjligt? Gidde faen ikke spise middag hallen i dag. Du, gutta, vi tar noen babes på salteren. Nei, nei! Igjen! Jeg er så skuffet! Åh, du river hjertet ut av meg! Åh! Jeg er også veldig skuffet over dere, gutter. Hvordan i all verden er det mulig? Nei, men dommeren er kjøpt og betal. Åh. Nei, regler mot sånne ting. Straffelov bare kan ikke du ha den munnen? Det er nøft! Når det passer så sykt dårlig nok, ikke? Ja, fy faen, da. Ja, hvem? Er det deg, Pris? Ja, jeg skal bare ta en rask klim over her, så kommer jeg. Ha det. Men grabbar, grabbar, lyssna. Det gjør ikke om vi forlorer, når vi er så himla snygge. Og intelligente. Og sterke. Og deilige. For vi er gutta. Som du vil ha, har digge kroppen og knuller bra. En liten slåsskamp, hva gjør vel det? Blodet spruter, så bare kom og se. For jeg har kos meg med mora di. Å nei, er det derfor det var så bra? Vi kom i hallen og gikk for gull. Vi feilet stort, resultatet ble 10-0. Men vi er Pampers, Pampers. Bare se på oss, vi er noen skikkelig bøller. Vi spiller i Sverige, det gikk ikke bra. Ble benket hele tiden, fikk ikke spille noen ting. Og faen, var vi så dårlig da. Men sen kom vi til Norge, her ble det andre bullar. Såg ikke benken alls, og brudarna de knullar. Nei, men gutter, og meg da? Skal jeg bare ligge her?